Den dagen her kunne ikke hatt en bedre utvikling. Gaven jeg kjøpte til deg og meg, er det? Du skal fange Pokémon for oss, da. Jeg kjøpte en sånn en eller annen natt. Jeg tror kanskje jeg var litt full. Men det digg, da. Da kan vi bli ekte Pokémon-trenere. A few moments later. Ok, ok, ok. Jeg bare satte på en incense. Da var det 16-17 Pokémon. Mens jeg har vært på kjøkkenet.